Da vil jeg starte med spørsmålet. Hva er en fordeling? Hva er en fordeling? Og skal jeg vise dere forskjellige fordelinger. La oss se på karakterene som vi hadde i matematikk i fjor. Og jeg sa at på eksamen så sto det vektinga. La oss se på fordelinga av vekta på oppgavene. Så her har vi en fordeling. Fordeling av vekta. Skriver vekt her nå. Og så oppgave her nå. Det er en type fordeling. Oppgave. Så hvis vi kaller her oppgave 1A, 2B, 1C, 1D, og så 2A, 2B og så videre. Så satt jeg her 0,1. Husker dere at oppgaven var som regel, så ble de vekta med 2,5%, 5%, 7,5%, og noen var 12,5%. Tror jeg. Så jeg tror at oppgave A, og så her er da 0,05, ikke sant? Det er jo der. Jeg tror oppgave A var en 0,05-oppgave, så den vektes sånn. Oppgave 1B tror jeg var 7,5, så den vektes sånn. Og så oppgave 1C tror jeg var en 5-oppgave igjen. Og så tror jeg at 1D var en 10%. Tror jeg det var. Og så tror jeg at oppgave 1A var en 2. Nå bare gjettet jeg litt av hva det var. Jeg tror det var 2,5. Og så var den her sånn og så videre. Dette er et eksempel på fordeling av vekta. Eksempel på fordeling av vekter. Så vektene i seg selv kan også være en fordeling. Så kan vi se på karakterene. Hvordan det var? Nå igjen så gjetter jeg litt rann da. Karakter. Skal vi se. Antall. Nei, da blir det her antall studenter. Så fikk det her. Og så har vi her da. A, B, C, D, E, F. Og nå bare jeg husker ikke tallene i hodet. Men la oss si da at det var, skal vi se, så tar vi her, er 0,3. Nei, 0,5 da kan vi ha det her da, så her er 50. Så tror jeg det var rundt 30% som strøyk. Så det blir cirka der. Og så tror jeg at den der var noe sånt, 1. Og så lurer jeg på om den var noe sånt, og så tror jeg at D-en var sånn. Og så B-en sånn. Og så husker jeg ikke om annen var noe sånt. La oss si at det bare var det. Fordeling av karakterer. Fordeling av karakterer. Det var noe som stod her, jeg husker ikke helt. Men dette er poenget. Her ser dere hvordan ting fordeles. Hva mener vi med begrepet fordeling? Jo, hvordan antall studenter i dette tilfellet fordeles på de forskjellige karakterene, A, B, C, D, E, F. Hvordan er et eksempel på fordeling av vektene? Altså, vektene kan også ha en fordeling. Jo, da ser vi hvordan vektene fordeles på oppgave 1, 2, 3, 4 og 5. Oppgave 1A, 1B, 1C og så videre. Og så på en måte en... Hvis vi tar da, dette her var bare ett år. Dette her var 2019, ikke sant? La oss ta nå og regne ut gjennomsnittet av alle karakterene som har vært i matematikk. De siste, la oss si 20 årene. Og nå bare igjen, altså, gjette hva det kommer til å bli da, for å vise et prinsipp. La oss nå ta gjennomsnittet av karakterene i matematikk de 20 siste årene. Gjennomsnitt av karakterer i matte 100 de 20 siste årene. Skal vi se om vi greier å få til dette her da. Sånn, så har vi her A,
B, C, D, E, F. Og så tar vi her. Da vil jeg påstå at dette var litt, kommer til å bli nærmere noe sånt. Det er litt tipp da, dette her. Og da ser vi at det her er dette her, den fordelingen her, er ikke så langt fra følgende ting. Denne fordelingen. Fordelingen er ikke så langt fra Ja, la meg prøve å være litt ramme. Ser dere det? At når vi summerer over gjør mange forsøk, når vi altså har hatt veldig mange studenter, hundrevis, kanskje tusenvis av studenter, som har hatt dette der, så ser vi at karakterfordelingen er sånn som dette her. Og da spør jeg, når vi gjør gjennomsnitt over mange forsøk, da ser vi at fordelingen nærmer seg det vi kaller en normalfordeling. For det her er normalt. At du har liksom flest i midten, og så lite stryk og lite A, men de fleste er på midten. Det er normalfordeling. Så vi ser at hvis vi ser på ett år, så er ikke dette her normalfordeling. Ikke normal. Så dette er ikke normal. Ikke N-fordelt. Så er det ikke, for vi ser at det går, ok, det er kanskje mest på midten, men ok, det var mange som var her ute, og det var mange som var her. Så hvis vi ser bare på ett og ett år, så kan det gå litt hulter til bulter. Men hvis vi ser på gjennomsnittet om 20 siste årene, og så tar snitt over det, da ser vi at fordelingen går mye mer lik den her. Hva er det vi da nærmer oss? Dersom vi tar snitt over mange eksperiment, dersom vi gjør gjennomsnitt over mange forsøk, så vil fordelingen nærme seg mer og mer N-fordeling. Så vil fordelingen nærme seg mer og mer en N-fordeling. Og med det mener vi en normalfordeling. Ok, hvis du skal plukke ut en tilfeldig student de siste 20 årene, altså mange tusen studenter som har tatt matte, og så skal du si at jeg vil gjette, hvis du skal gjette på hva den tilfeldige personen, hva slags karakter den tilfeldige mattestudenten fikk, hva vil dere gjette da? Best guess. Hvis dere tar en tilfeldig person over de 10.000 studentene som har hatt mattekurset de siste 20 årene, hvis dere skal gjette, bare jeg vil gjette, hva tror dere at den studenten fikk? C. Det er best guess, ja. Se her. Best guess. Det er C her på midten. Det er det beste du kan gjette. Og så kan du si, hvor mye spredning var det? Jo, det er den halvbredden her, da, kan du si. Der, fra midten og ut. Den der. Sier noe om spredninga. For det kunne ha vært sånn at nesten alle fikk C, og så var det veldig få A og B, og veldig få, slik at den kunne ha gått noe sånt. Dette er også en normalfordeling. Men nå ser du at halvbredden her, altså den bredden der, er mye mindre. Så da var det mindre variasjon og mindre usikkerhet. Og det er enda flere som fikk karakteren C over de siste 20 årene, kunne ha vært dersom det hadde vært sånn som dette.
Så dersom det har vært sånn som dette her, så ser vi at halvbredden her liten, halvbredden her stor. Så sigmaen her, det avstand derifra til dit. Og det ser vi her nå, hvis vi ser nederst på side 222, så ser vi det her nå. At dette, den avstanden her, denne avstanden her, det vi kaller sigma. Så sigma den avstanden der nå. Og det vi ser her nå, at hvis vi har my som midten her, her my. Det midten. My, la oss si at det karakteren C da. Så den avstanden der nå, det sigma. Da går vi i ett standardovervik til høyre. Og det sier noe om halvbredden lik STD avvik. Og det det samme som det vi har sagt før, halvbredde. Halvbredde. Hvorfor kaller vi det halvbredde? Jo, fordi at det sier noe om at halvbredden her, det denne halvbredden her nå. Det bredden av halvparten. Så det det som standardavviket. Dette var en veldig lang innledning til den der, men dette her skal vi snart komme tilbake til. Også at det her viktig. Det var en innledning til her. Altså et eget teorem som kalles sentralgrenseteoremet. Kalles sentralgrense. Teoremet, eller setninga. Og vi kaller det Central Limit Teorem. Central Limit Teorem på engelsk, og det skal vi komme tilbake til enten i neste time, eller mest sannsynlig på torsdag. Og det sagt på en annen måte at når vi tar gjennomsnittet over flere ting, så blir ting normalfordelt etter hvert. Bare vi tar mange nok forsøk. Her tok vi de 20 siste årene, da blir ting normalfordelt. Men ser vi bare på 2019, ser vi bare på dere i fjor og ingenting annet, så kan det gå litt hultet til bulter. Men hvis vi snitter over veldig mange, da vil karakterfordelingen, eller fordelingen av whatever, det aller meste i naturen, blir da når du tar tilstrekkelig antall forsøk, så blir ting normalfordelt, og da har det et tyngdepunkt, og det har en halvbredde. Og det viktige størrelser for oss å se på.